Og dette blir dramatisk. Over flying finish, og så går det helt galt for Rune Danneborg og Gunn Valbeland. Det blir en dobbel rulling der. Heldigvis ingen skader, hverken på Rune eller Gunn, men de er litt sjokkerte. Vi får se det i slow motion, hvordan han går opp i steinmuren og slår rundt et par ganger. Og se på skadene på bilen. Det er omfattende skader. Det er motor, hjuloppheng, girkasse, ja, stort sett alt.